Så trangt er det på fylkes E42, og to lastebiler møtes. Veien er uten gullstriper her. Det gjeng ikke an å passere på nedsiden, og der er fender, og oppsiden der er snøkant, og ellers er det jo rett i grøfter når det er på sommeren. Da begynner det å samle seg opp biler her.